It's the best! Hei og velkommen til vår kanal! I dag så skal vi gå gjennom Tinder-profilene til hverandre, og vi skal gå gjennom alle chattene, se matches og meldinger, og vise dere alt sammen. Bare følg med, dere kommer også til å få litt tips underveis til hva å gjøre og hva å ikke gjøre. Alt fra bilder, bio, første melding, lifehacks. Så vi håper dere liker videoen. Vi kommer til å poste masse mer, så bare følg med. Vi kommer til å være crazy og bare kjøre på. Og dette kommer til å bli veldig bra, så vi håper dere var på vår MTS. Så husk å subscribe! The attack is psychological and powerful. Ja, gå inn på profilen din da, så får vi se. Vise hvordan du begynner. Ok, det er så viktig når du bygger opp profilen din at du må ha et bilde av deg selv, noe med venner som viser at du er sosial, noe med dyr som viser at du er glad i det. Så jeg har først et bilde av meg selv, Baris of course, til av meg selv, så et til av meg selv, enda et av meg, og så et Baris-bilde. Det du har gjort riktig da, at du ikke har bilder med noen andre, for det hater jeg når jeg ser etter gutter da, at det er flere gutter i bildet. Da vet du jo ikke hvem. Åh, hoppla. Ikke gjør det. Nei, det er litt sånn clickbait. Hva har du skrevet om deg selv da? Jeg har såpass god selvinnsikt at jeg vet at jeg ser liksom ikke ut i virkeligheten som jeg gjør på de bildene mine. Så jeg har skrivet er styggere i virkeligheten i bioen min. Men jeg føler det også er litt sånn for humor enn sin chill. Ok. La oss gå og lese gamle meldinger da. Jeg startet jo helt krise. Det første jeg gjorde når jeg lastet ned var å begynne å swipe og så. Trykket jeg inn på en dude for jeg skulle se flere bilder. Og så bladde jeg ham bortover, og så skulle jeg bare ut av han da. Og jeg swiper da opp. For det er sånn helt naturlig for meg da. Ah, ok, det gikk ikke an å trykke noen andre steder. Prøvde å swipe ned, det funket ikke. Bare swipet jeg opp. Super like han første duden jeg gikk på. Jeg startet da. Oi, ja, sorry, var ikke meningen å super like. Det var på julaften. Hva klokkeslettet står det? Jo. 10 på morgenen. Begge skapene. 10 på morgenen! Så her er det en som har skjønt hvordan han svarer på bioen min. Kjenner at det ikke gjør noe om du er styggere i virkeligheten. Du har mye å gå på. Tommel opp. Flink ut. Bare av kvinne. Men de fleste er liksom sånn hei. Hei. Hvordan går det? Matchen er liksom hei. Matchen er hei. Ikke send hei på første melding da. Men samtidig er det sånn, jeg vil ikke ha en pick-up line. Jeg synes det er kleint. Jeg synes det er dritkleint. De vil jo ha svar tilbake, og jeg svarer ikke sånn, bli med på joken. Nei. Jeg vil heller ikke ha hva skjer. Jeg vet ikke hva jeg vil ha. Her er den. Det er så gøy. Å, herregud. Jeg var så jævla nybegynner, men jeg skjønte jo ikke en dritt. Her har jeg gått inn. Du swiper bortover på den samme account for å se flere bilder. Kommer jeg til et bilde hvor jeg tenker sånn, ja, ok, du er godkjent, jeg sender melding. Og jeg skriver da den meldingen fra det bildet, og jeg vet jo ikke at det blir sendt med meldingen. Bildet! Åh, men det er jo helt idiotisk. Jeg prøvde å hente meg inn da. Oi, haha, visste ikke at jeg sendte deg ditt eget bilde, men til forstå var det veldig fint da. Du har jo spurt meg om vi var med på trekant. Meg? Jo, da. Jeg vet jo ikke det, herregud, det er gæren. Han er 30 år. Aldri har jo ikke noe å si da. Åh, fy faen. Jeg er så fæl når man er snill og prøver. Du ikke bare skriver hei. Du kommer ikke med en sånn dårlig pick-up line som bare er klein. Gå rett på. Første ølen er på meg. Det er bra start. Det er sånn vi skal på date. Jeg spanderer. Men jeg liker det at man tar inch til å gå rett på date. Fordi man vil jo helst få det til å bli bedre kjent. Ikke at man tør å møte opp. Så svarer jeg. Haha, takk. Bare synd jeg ikke liker øl. Vin da. Jeg er svak der også. Jeg er så synd på de som matcher med deg. Kristoffer? Nei, det er ikke min Kristoffer. Veldig gøy å se på hvem jeg matcher med sånne folk. Jeg vet ikke om de vet om jeg matcher. Da snakker vi om bildet. Han sendte også bildet. Fin match. Greit at du er styggelig i en real life, for du har litt å gå på, sier det, vet du. Dette er feil måte å gjøre det på. Hei, hei. Hallo. Håper ikke du er styggere i virkeligheten. Han hadde i bioen sin sånn... Jeg sender ikke første melding. Åh, ikke gjør det. Da er det sånn attention seeker. Men jeg var donut til å sende for det. Så jeg skrev, hei, hatt en bra jul. Fikk ikke noe svar. Så jeg skrev, en uke etterpå. Jeg gjorde min del med å sende først. Men det funker best når du svarer, altså. Jeg følte jeg var liksom bra, morsom, spilt litt med. Fikk ikke svar, så da prøver vi oss 3 måneder senere.
Han hadde oppnått et vin sin. 3 måneder senere så går du tilbake. Nei, hør da. Du vet sånn, du kan få på siden sånn hva de du har matchet med har endret. Og der kom det opp at han hadde endret bioen sin til elsker cheesy pickup lines. Så I saw my opportunity. Gikk på Google, cheesy pickup lines. Fant denne. Is your name Google? Because you have everything I've searched. Så skrev jeg tusen nok, hvis ikke så har jeg flere. Jeg fikk svar! Haha, send flere! TikTok-star. It makes me wonder. Jeg har sendt deg 3 meldinger, gutten min, og du svarer først etter 3 måneder når jeg liksom har blitt TikTok-star. Fame seeker. Så jeg skrev, haha, jeg er langt ifra noen TikTok-star, men koset at du har troen på meg. Han ville jo ha flere cheesy pick-up line. Men du, jeg har mistet mobilnummeret mitt, kan jeg få ditt? Så skrev han bare, ja, haha, jeg ser deg på For You hele tiden. Med andre ord, så skulle jeg ikke få det mobilnummeret. Så tok jeg en ny cheesy pick-up line. Jeg tror egentlig ikke på Gud, men... Han briefet når han meldet deg. Fikk ikke noe svar. Hvordan går slippet? Han er russ. I 2020. Jeg var russ. Nei, nei, Gud. Skal du si det? Virkelig? I 2013. Det er 7 år siden! Er det innenfor? Dette kan vi snakke om, dette kan vi ta opp. Når du er homo, så kan du date opp og ned i alder veldig mye mer enn du kan. Når du er hetero, kan man det? Jo, men altså, en russegutt som dater en 7 år eldre jente, skjer ikke. En russegutt som dater en 7 år yngre jente, fengsel. Men er du homo, så er det liksom så greit. Jo, da er det lov! Du er enig. Jo, men sånn er det. Jeg er også styggere i virkeligheten. Det går bra. Lol føler jeg swiper på deg hele tiden på grunn til en nordregler. Ok! Over på din. Let's see my profile. Men ok, så jeg starter med et bilde av meg selv. This is who I am. Og så... This is real, this is me, I'm exact. Andre bildet mitt. Meg i vannet, som leker litt, holdt jeg på siden. Så et alvorlig bilde igjen. Jeg burde egentlig slette det her, jeg skjønner ikke hvorfor jeg har det. Så, hobbyen min. Hva jeg driver med? Jeg danser. Da har jeg et bilde av at jeg danser. Neste er meg som jeg smiler. For man må vise at man kan være og bli også. Neste er enda en smiler. Dette er mitt favorittbilde. Hvor mange bilder har dere sett som er sånn her? 1, 2, 3. Oi, det er skikkelig dårlig kvalitet på bildet. Jeg vet ikke hvorfor jeg har det, men jeg føler meg litt sånn deilig. Ja, men du ser litt macho ut. Jeg ser litt macho ut. Og det her er litt sånn meg som er søt. Så det var profilen min. Det verste jeg vet i bioer er sånn. Du er hyggelig. Du er blond. Du har blå øyne. Du liker å gå tur i skogen. Det beste er det siden er sånn. Jeg er det, jeg er det, jeg er det. Det er ikke det. Hva er du da? Ok, skal vi gå inn på meldinger da? Ja. Let's go. Altså, jeg er snill. Kan jeg først starte med å si, wow, så fin du er? Det er egentlig en ganske bra åpning. Kan jeg først si? Den er fin. Det er ikke hei, hva skjer? Det er sånn, kan jeg først si det? Og så kan vi gå videre. Han skrev, ha, takk, du ser veldig bra deg selv da. Hei, Flore, skjer da? Hei, fløte! Ja! Han må ha skrevet feil, men han rettet det ikke opp, og det er litt krise. Danny. Hey man, how's it going? Hvor bor du? Er det rett på sak? Nei, det var så veldig svart. Kommer det nå? Ok, han her. Pen fyr, står til. Ja, det er litt hyggelig. Takk, det samme. Ha show i dag. God morgen. Hva holder du på med? Åh, show, der danser. Ja, ser du ikke det benen din? Dette er jo han du også har matchet med. Hei, du, hva skjer? Det tykker jeg er en skikkelig dårlig start. Sorry. Hvordan ser uka di ut? Altså en kaffe-emoji. Kravelen skal være helt ærlig. Ok, da tenker vi bare stopper der. Wow, hva snygg. Takk. Tja. Jeg svarte usikker. Han skrev what? Han er svensk. Jeg visste ikke at tja kanskje betyr tjena eller hva det er. Er det ikke det? Correct me if I'm wrong, men når man skriver T-J-A og man er svensk, så er det hei, tror jeg. Men på norsk er det liksom sånn tja. Jeg trodde han var usikker på meg. So fucking gorgeous, that boy must be an angel. Sorry, should be more politely and start with a hello. Who's an angel? Me. Hei, hei, kjell. Spis middag til da. Senga nå. Altså, når han skrev senga nå, da ville jeg ikke fortsatt det her. Jeg er venner i dag, faktisk. Syk historie. Altså, vi fant ut at vi kommer fra samme sted. Og nå i Oslo bor vi nesten på samme sted. Vi spiller samme spill. Friends. Det burde vært en app hvor man kan matche med venner. Ja! Eller finne venner. Vi tar patent. Man kan liksom huke opp sånn, ok, jeg leter etter en som liker sånn hobby, da, interessert i det. Ja, akkurat på samme måte som Tinder, basically. Da kan du ha sånn der dritt Tinder-bio, hvor det er sånn der... Du liker fotball. Ja, du er cocky. Ja,
Han hadde bare kropp. Jeg pleier egentlig ikke å gå bare til kropp. Men han hadde bare kroppbilder, ikke ansikt. Så stod det sånn, ja, da på Snap så får du se ansiktet mitt. Og jeg bare kom snappen hans, men han bare begynte å se ham på Snap. Jeg bare, ok. Og så gikk jeg på Snap, så fikk jeg se bilder av ham. Og jeg beklager, men det går litt på utseendet når det kommer til Tinder. Og det var ikke en type. Harsh. Nå, han har sluttet å svare meg riktig, han. Det er sånn at vi hater på andre, men vi er litt innsett. Two emojis, kjedelig svar på deg, beklager. Hello, bro. Er ikke det friendzone jeg er med en gang? Hvis du er homo og skriver, bro! Altså, det var det. Jeg beklager. Kanskje ikke så mye spennende på min Tinder, men altså, jeg er ikke så spennende. Men så dør de, eller så... Ikke de, da. Men samtalen med... Alle mine matcher dør, jeg skjønner ikke hvorfor. Ratatata! I'm in the ghetto! Ratatata! Ratatata! Det var vel det vi hadde i dag. Tusen takk for at dere så på, og husk å like videoen hvis du likte den. Subscribe og trykk på bjella sånn at du får beskjed neste gang vi poster en video. Og vi tar gjerne imot ideer til videoer i kommentarfeltet, så bare hit it up. Gjør alt! Next. Så tusen takk for at dere så på, vi ses neste video.